kommet her da jeg ble født. Det helt sprøtt, kokos crazy. Hvorfor denne øy bytte McDonald's og ha det gøy? Kokos crazy. Mine venner er her, noen tær. Kokos crazy. Hvorfor du bare kom hit på øya? Helt av deg selv, bare ned på farmfær. Det er helt crazy, altså, det der. Men vet du hva i dag? Vet du hva det er i dag? Det er den årlige Coco Crazy Candy Crush-dagen! Hva annet er det? Det er palmesøndag! Det er Jesus er inn på et esel, det er alle hylletang! Palmer! Nei, det her er mye viktigere. Vet du hva? Vi må øve litt på kastarmen her i dag. Skal vi se. Torstein! Altså, nå må jeg gå og hente den ballen jeg som ikke engang ville leke kokosball med deg! Da steller vi oss på plassene, og her er det fantastisk.
falske vinderegler som jeg har brukt mange timer på å lage sukkerrørene. Men hvor er fisken da? Her, hvor er fiskene, gamle? Fiskene? Ser du ikke at det er masse små fisker der? Nei. Spesielt han der med smokken, han ser glupskutt. Ja, da stiller vi oss på plassene, dere. Ok, er dere klar? Gamla! Er du nå da? Mina misjonær skal fortelle oss noe! Kom, kom, kom!
synder. Og han gjorde det sånn at jeg kunne bli frisk og få legedom i benet mitt. Det er jo fantastisk! Ja, og siden Jesus tok alle de syndene på seg og tilga oss for dem, så burde vel egentlig også jeg tilgi deg for at du ødela egget da, Torstein. Vil du det? Ja. Tusen takk, altså. Men du, jeg kom på en genial idé. Siden Jesus helbredet beinet ditt, Torstein, da kan vi jo be for magen til frustrerer. Ja! Kom igjen og be det. Fort med den. Kom igjen. Fort. Jeg trenger å forklare dem det en annen dag. Takk for i dag.